Ja, det finnes en del andre vanlige tagser, og en av dem er den her. Center-taggen. Det som står mellom senter og avslutninga på senter, som er sånn, det vil bli stilt midt på sida. Skal vise hva som skjer. Denne teksten står midt på siden. Punktum. Så lagrer vi Ctrl S og utfører det. Ser du at den teksten jeg skrev nå, den havner midt på siden. Altså, her er midten på siden, og teksten vil stå akkurat midt på der. Så, beklager, det skal vi ta. Så går vi tilbake til dokumentet. Trykk Enter et par ganger. En annen tag som er vanlig, det er den her. HR. Vanligvis skrives det med HR mellomrom og så skråstrek sånn. Men det går fint å skrive bare HR. Og HR betyr Horizontal Rule. Hvis jeg nå lagrer det der og viser hva som skjer, så ser du at du får en strek under denne teksten som er på siden. Så det er en horisontal linje der HR. Så HR er taggen for horisontal linje. En annen vanlig en er BR. Så hvis jeg skriver noe her. Dette er en tekst. Selv om jeg trykker Enter, så blir det ikke linjeskift før jeg skriver BR-taggen. Så hvis jeg nå setter inn en tag her, den først, og så BR, så vil det lages et linjeskift. Her fortsetter linja. Lagrer det der, så kan du se hva som skjer. Så selv om jeg trykte Enter her, så får vi ikke linjeskift før vi kommer til denne BR-taggen. Så BR-taggen, den fører til linjeskift. Den står for break på engelsk. Så der jeg setter inn BR-taggen, der kommer linjeskiftet. Så hvis jeg tar bare og klipper den der ut, og så limer den inn her i stedet, så lagrer og viser. Ser du at linjeskiftet kom der hvor det står Enter. Så BR kan du bruke til å lage en ny linje. Det er noen av de vanlige taggene. Vi skal nå se på lister. Hvis du går under her, trykker litt Enter og så drar dokumentet litt ned. Så lager vi en H2 her, og så sier vi list H2. Lister er enten ordnede eller uordnede. En ordnet liste er, hvis jeg trykker på Enter nå, den er numrert. En uordnet liste er punktmerket. Så
Taggen for en uordnet liste, det er UL. Uordnet liste. Og hver ting som skal være i den uordnet lista, må starte med li. Punkt 1, og så avslutt lien. Og så en til li. Punkt 2, avslutt lien. Li. Punkt 3, avslutt li. Og så avslutter vi lista med å skrive avslutningstaggen til UL, sånn. Så hvis det er null lagre, så skal du se hva en sånn uordnet lista egentlig er for. Utfør, launch in Chrome. Så ser du at du får opp en lista her, en punktmerket lista. Så dette er en uordnet lista. Det er ikke noe nummer for den. Det er bare en prikk. Mens en ordnet lista, den starter med OL først, og så li, likadan som den andre, sant? Så i stedet for å skrive alt det her, så kan jeg bare slette det, og så merke det her, og kopiere det. Sånn, og så limer det inn. Sånn, og så i stedet for UL der, så skriver jeg OL. Der, og OL der. Lagre det, og så skal vi se hva som skjer. Da ser du at i stedet for at det kommer en prikk foran hvert punkt, så kommer det et tall foran hvert punkt i lista. Lista er enten ordnet eller uordnet, den er nummerert, og en uordnet er punktmerket. Så det var liste. Det får holde for denne videoen.